komme til laget som vant toppserien i fjor. Røa. Ja, det er vel... du på hjemmebane, jeg tror. Det kan man si. Det er vel ikke så veldig mange overraskelser igjen, men vi kan jo ta kjapt om laget. Ja. Det var jo... Det var jo rett og slett sånn at de overrasket jo veldig mange, inkludert seg selv, ved å vinne. Fordi de var jo tippet ganske solid på andre plass. Jeg tror det var et sånt veddeselskap som stort sett bare gjentok tabellen fra 2008, som jeg tippet det øverst, men ellers så var det ganske unusualt da vi kom til å vinne. Siden det har det spilt noe, mistet, beklager, noen svært vesentlige spillere. Mm. De har fått noen nye, men de har ikke fått noen veldig gode, da... Tror vi ikke det hele holder helt igjen. Nei, så Lene Mykjåland er borte. Lene Mykjåland er borte, og minst like viktig, Marie Knudsen er gravid og borte. Hva heter hun? Min gamle spansk klassevenninne, Kristine Edner, trapper ned. I tillegg så er Camilla Huse borte. Så det er klart at det er i utgangspunktet ganske fire sentrale spillere. Hva har du fylt på med her da? Nei, det er det. De fyller på med Kine Kvalsvik, og hun virker veldig lovende. Hun virker som hun får til ting, bortsett fra når vi spiller mot Turbine Potsdam. Ja. Nok om det. Og så har vi fått med Katrine Rollnes, som ligger og vipper på start første elveren, ikke helt der enda. Vi har Nei. Også fått med en veldig ung forsvarsspiller i Ingrid Sunde nå, fra Lyn. Det er jo spennende navn. Ja, men det er sånn up-and-coming-spiller. Ja, det er up-and-coming. Altså, det er det som er det store problemet vi har... Vi har jo relativt beskjedent i forhold til i fjor, det har vi. Det er riktig. Og det har ikke kommet så nye. Det som er bonus, det er jo min gamle kjepphest om forsvaret, for der har vel Røa muligens da nesten hvertfall når vi får en klar venstre bekk, som jeg mistenker blir Ingrid Sønden nå. Mm. Det beste forsvaret, de har Siri Nordby, som ikke helt har kommet på landslaget enda, men som har veldig mye erfaring derfra. For Marianne Kristensen, som er en av de beste midtstoppene i Norge. Hedda Sangasjur, ofte på landslaget. Men har du noe backup her hvis en av stopperne skulle bli... Nei, hverken keeper. De har faktisk, vi har bare en keeper. Marte Kvåle, som vi brukte som andre keeper, hun er skadet. Gikk til langtidsskadet? Veldig langtidsskadet. Jeg vet ikke om hun kommer tilbake. Det har jeg ikke fått noen bekreftelse på. Nei. Så det er klart, der er det et problem. Men vi greide oss da gjennom hele fjorårssesongen uten backup keeper, og vi har vel veldig sjelden, jeg mener, husker at både Siri Nordby og... Marianne Kristensen, de sto vel opp av bare én kamp her. Så de er vant til å stå mange spillere. Ja, jeg har ikke stå mange matcher. Ja. Midtbanen? Ja, altså det som har skjedd der er at vi mistet noen vesentlige spillere, så det vi har gjort er for å erstatte Marie Knudsen, så har vi kjørt ned Guro Knudsen som midtbanespiller. Stine Andreasen, som holdt en omtrent nivå, tar spiller fast der, og da har vi eksperimentert med 4-2, det har vi heldigvis sluttet med. Vi kjører 4-4-3, og da er det den siste der... 4-3-3. Ja, men tenk hvilke muligheter... Ja, 4-4-3, ja, sant det. Men 4-3-3, og da er den siste der Marte Brohle Hansen, som er den typiske midtbanankere. Foran Elise Thorsnes og Emilie Hove, ja, tusen takk for henne. Og så veksler det, tipper deg Ada Finnskud, eller selvfølgelig Kine Kvalsvik, som tar den siste posisjonen. Men det er rett og slett et lag som ikke helt kan holde opp mot fjorårssesongen. Men det må sies en ting, det er at de har en av, i hvert fall en av, toppseriens beste trenere, Geir Nordby. Han har vært der en stund nå. Han har vært der litt, det varierer, jeg har vært både 12 og 14 år, men altså, som hovedtrener har han vært der siden vi rykket opp i hvert fall i toppserien, hvis ikke i første divisjon. Masse erfaring, flink til å få spillerne igjen. Ja, vi så det ganske tydelig, også han har brukbar taktisk, vi så det ganske tydelig i den siste kampen, skal vi si, seriefinalen i fjor, hvor Røa hadde på en måte lest av Stabæk ganske godt og sperret av de spillerne de trengte og hadde ganske grei kontroll på den kampen, må jeg vel innrømme, selv om jeg ikke liker å gjøre det. Nei, ikke sant. Det er jo det som er så trist at vi fortsatt greier å tape den første kampen, helt klart. Men, ja. Men det er jo det som er saken, er at vi tror ikke Røa er god nok til å ta Stabæk helt ennå, og helt ennå mener jeg akkurat nå. Men det var vi snakker om et lag som tappte direkte opprykket to kamper, og så var det to uavgjort, og det ble jo 56 av 66, vel? Ja. Nei, nå roter jeg vel kanskje med hodet, men jeg tror det, de tok jo, vi mistet bare 10 poeng, det er veldig anstendig. Ja, det er veldig bra. Så vi tror at de kan gjøre det anstendig, men
mistet litt I forhold til I fjor. Ja, skal det ikke være god nok til å ta en Stabæk. Så da blir det en andre plass. Vi jentene fra Røa, vi til å dø av, med samme smil og latter, så får vi det til. Vi en gjeng med kvinner, som kjemper til vi vinner. 110%, det Tara Magjør. Fart og enga, Krepp og Bjørnar, veien har vært lang, men de her, og de har kursen mot gull. Klepp og gjerne,